Lars Strøm, jobber i Athea med VMware-løsninger. Jeg heter Håvard Nyhus og jobber i Athea med datasenter og store nettverksløsninger. I den senere tiden så har det jo blitt veldig populært at noen forteller om løsninger som kan kjøre vMotion på tvers av sitene. Spesielt på lagringssiden så er dette blitt et hot tema for tiden. Vi har jo vFlex, og vi har Left Hand, vi har MetroCluster, og vi ser at det er flere som kommer på banen her. Og fra et VMware-perspektiv så synes jeg det er helt fantastisk at vi får de mulighetene her. For når vi har et datasenter fra før, så kan vi utnytte med et til, og så kan vi plutselig kjøre alt på tvers av begge datasentrene. Og det er vi jo veldig henrykt og begeistret over. Men hver gang vi nevner det for nettverksfolk, så får vi ofte onde blikk og sånne ting. Ja, kan ikke uten grunn. Nei, kan du fortelle hva som er feil? Ja, altså i en klassisk 2-datasenterløsning så har man et datasenter her borte, et datasenter her borte. Man har, siden vi bor i Norge og fiber koster ingenting, så har man gjerne 2 fiber mellom der. En stor switch her borte, en stor switch her borte, kanskje til og med 2. Sånn, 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 sånn og sånn. En av disse er root, og en av disse er spanning til blokkert. Vel og bra og fint det. Men som alle vet, når du lager 2 feiler, så går alt rett til, får du en spanning tree loop, at den blokken forsvinner på et eller annet vis, at den mister spanning tree konfigurasjon, noen gjør noe gærent, man kobler på en switch her ute og lager en loop, så går hele smæla ned, hele suppa. Så nettverksfolk tradisjonelt sett har da villet ønske å bygge det her med lag 3 mellom, for hvis lag 3 feiler, ja så slutter rutene bare forsvinner. Ok, greit, du har backup-veier. I spanning tree feiler så feiler det veldig negativt. Som jeg ønsker for all del å komme vekk fra det. Problemet med vMotion er at så vidt meg bekjent så går det fint kun over lag 2. Ja, det er lag 2. Ja. Og i det minste for VM-ene, da kan jeg ikke bytte i på det, så når de kommer på andre siden. Da er jo hele hensikten bort. Ja. Så da må vi lage stygge hack og clutches for å komme rundt det her. Ja, så det finnes løsninger som unngår den problematikken her, eller? Ja, vi liker ikke å si det, men vi har noen. Det man kan gjøre er i et tradisjonelt design, så har man gjerne sier at site 1 er her oppe, og site 2 er nede. Man har en core-type infrastruktur her. Lag 3 linker. Her kjører MPLS på disse. Ned til sine kantswitcher da, for eksempel her nede, eller distribusjonslaget kan du legge her, og så topp- og rack-switcher, eller switcher i blade-hyller. Det her vil vi gjerne fortsette å beholde, for da vil ikke en feil i datasenter 1 dra ned datasenter 2. Så det vi kan gjøre for å ta høyde for vMotion og andre ting, og sette en liten boks til på siden her, som kjører OTV, så Overlay Transport Virtualization. Setter en liten boks her nede, som kjører OTV. Det her bygges redundant selvfølgelig, begge sider. Denne enkapsulerer lag 2 over lag 3, og ut igjen. Sånn den her. Det høres jo kjempebra ut. Da har vi en løsning da. Ja. Vi har et hack. OTV er et hack. OTV funker, men vi ønsker for all del å unngå det. Riktig løsning er å bygge applikasjonene sine slik at man ikke trenger å strekke lag 2 mellom datasentre. Så
OTV skalerer dårlig, eller er det ustabilt, eller er det... Nei, det er ikke ustabilt, det er det ikke. Og det skalerer til en viss grad. Altså, du kan bare hive mer bokser på ting, så får du det skalert opp dit du vil ha det. Men påvirker det ytelsen? Ja, det gjør det. I en Cisco Nexus Switch, som er den eneste store switchen til Cisco som støtter det her, Nexus 7000, så går altså pakkene som skal gjennom en OTV-infrastruktur går gjennom ASIC-ene i linjekortene 3 ganger, som gjør at pakker per sekund reduseres til en tredjedel, sånn cirka. Men rene båndbreddekapasiteten er jo den samme. Så hvis du har litt store pakker, så går det fint. Ja. Og disse boksene skalerer jo til mange millioner pakker per sekund, så det er ikke sånn at du har dårlig ytelse. Nei. Men man har også andre løsninger som gjør at du kan komme unna det på en litt annen måte. Ok. Det er Fabric Path, som også finnes i Nexus 7000. Path er fint. Det skalerer ikke forbi 2 datasenter. Skal du på med et tredje, så er det OTV. Da må du ha et kjernelag og kjøre OTV mellom det. Altså Fabric Path. Jeg kan til nød godta det på en 2-site-løsning. Det er litt forenklet. Du har alltid 2 bokser på hver side. Du kommer unna spanning tree, men du kommer ikke unna de andre fallgruvene i lag 2, altså broadcast, stormer, ja, what have you, sånne ting, og sikkerhet og så videre. Men det introduserer routing på lag 2, TTL på lag 2. Det introduserer en del fail-safer da, og gjør også at spanning tree blir borte. Veldig fint. I et tradisjonelt nett så har man jo flere linker. Man har linker sånn og sånn og sånn, og du har en blokka link. Fabric Path er ikke det tilfellet. Alle linkene er aktive til enhver tid. Jeg kan gjøre sånn og sånn, alle linkene er aktive til enhver tid. Jeg kan hive på mindre bokser. Nexus 5000, det her er 7000. 7K, 7K. 5K. Jeg kan hive på sånne her nede. Jeg kan koble det sånn. Så da kan du ha 2000 sånn, i topp- og rettsvitsjer sånn. I samme opplegget, da? Ja, du kan ha det. 2000 vil jeg ikke tegne inn, fordi en 2000 er ikke en switch. En 2000 er et utskutt linjekart fra en 5000 eller en 7000. Den har ingen intelligens I forhold til dette. Så en 2000 det er en 5000 sånn I forhold til dette da. Men du kan ikke koble en kabel fra en 2000 opp til en 7000 sånn. Nei. Det går ikke. Nei, de må via 50. Du kan koble en 2000 som en extender til en 7000, men du kan ikke koble Fabric Pathen din gjennom en 2000. Nei. Det kan være kantdevicen I Fabric Path, men det kan ikke kobles tilbake igjen da, for å få en ny aktiv path. Og det har med at portene I en 2000 vil alltid være klassiske Ethernet-porter. Det vil ikke være en Fabric Path uplink-port. Det har med at de kjører BPDU-guard, BPDU-filter, sånne ting by default. Og de har ikke hardware til det, rett og slett. Men jo, Fabric Path bygger på IETF-trill, som står for Transparent Interconnect of Lots of Links. Så man har lots of links. Så den fungerer fint på tvers av datasentrene her da? Det kan du gjøre. Du kan fint sette datasenter, si at det her 2 datasenter, ikke sant? Det vil fungere, og du kan komme ganske langt med det. Du fjerner ikke alle problemene med lag 2, det gjør du ikke. Men du introduserer en del mekanikk for å hjelpe deg. Ja, hovedsaken her må være at du slipper spenning 3, og du har TTL. Ja. Så det kan løse en del av problematikken man har med store lag 2-domener. Altså det utvider muligheten for å lage store lag 2-domener. Ja, for du anbefaler kanskje ikke store lag 2-domener? Nei. By default så skal du ikke ha det. Nei.
Små lag 2-domener, skaler ut applikasjonene dine, bruk lastbalanserere, globale site-selektorer, bruk DNS, og gjør alt i en webbrowser allikevel. Ja. Ja, men det høres jo bra ut. Hvis det hadde vært mulig. Det er mulig. Det er bare opp til alle å skjønne det. Ja. Ja, nei, det er jo også her så fint Claude kommer inn, for det har jo fått det her. Ja, vi har jo masse skyer. I skya så dreper vi alle kattene på en gang, ikke bare én. Ja, det er jo en interessant tanke.